Nå blir det en dampa laks med dampa grønnsaker og en liten deilig smørsaus ved siden av. Der hvor den knekker, der er aspargesen ikke noe god lenger. Dampovnen gjør jo at man faktisk bevarer saftigheten og ikke minst alle næringsstoffene i både fisk og grønnsaker. Når vi ovnen sier fra når fisken er 42 grader, og det er en perfekt kjernetemperatur for laks. Da har vi nådd kjernetemperaturen. Og dette er jo en perfekt måte å tilberede mat på, for du vet at du ikke oversteker det, uansett om det er kjøtt eller fisk.